Sunnmøre I dag presenteres av renere luft, øker trivsel og bedrer inneklima. Og Mikrohus Norge. Små hus med stor frihet. Det har blitt oppdaget en helt ny grotte her I Valldalen. Og vi har hørt at bak døra her, så kan det hende det lusker troll. Så nå skal vi inn, og så skal vi se hva vi finner. Kom! Jeg har jobbet med troll I 10 år, og har etablert et trollunivers som jeg har kalt Troller fra Trollstad. Og nå har vi utvidet med Troll Dungeon, som da et trollfangehål. Og da spiller jeg litt på dette her nå med det gode og det onde, der Trollstad-troller de snille fangevokterne, og så vi disse her skumle troller bak I fangehålet. Men hvorfor troll? Hvor det begynte? Jeg tror kanskje det begynte da jeg var lita og var på mitt første besøk på Hunderfossen. Og så har jeg alltid vært veldig fascinert av Ivo Caprino sine trollfilmer, skulle jeg si. Altså norske eventyr og sånn. Veldig fascinert. Så jeg jobbet som bussguide en del år, og da det jo klassisk over trollstigen. Where are the trolls? Sant? Og da færer han jo sånne tanker om kanskje vi skal lage noe rundt det da. Men hva det, hvis du skal enkelt forklare, hva det som venter oss innenfor grotteporten, hvis vi kan kalle det det? Her venter det litt mørkt og litt skummelt. Vi har bra lydkulisse her. Og så ikke det godt å vite hva som lusker inni her da. Men det jo egentlig en sånn litt kul hinderløype. Der han må komme seg videre ved å løse litt praktiske utfordringer. En av de som tok turen til fangehålet var Era og familien henne. Du litt redd? Ja. Hva du tror du kommer til å få se på andre siden av grotta her? Kanskje etterkopper og... Litt sånne ting. Hva du syns om edderkopper da? Ekle. Tror du det verre å se edderkopper der inne enn troll? Nei. Du mest redd for troll? Ja. Det var gøy, men det var litt vanskelig på noen plasser. Såg du noen edderkopper? Ja. Du da, hva du syns var kjekt der inne? Det var gøy ting. Var det skummelt? Ja, litt. Ja, hva du synes var skummelt? Og søstre, du sa jo var litt redd for edderkopperne før du gikk inn. Hva du synes var skummelt? Edderkopperne. Men så dere troll? Nei. Ingen I det hele tatt? Nei, jeg tror ikke det. Har dere dårlig lyst til å komme tilbake en annen gang og se om trollene gjør da? Ja.